Norske myndigheter bør ta hensyn til hvordan situasjonen i Etiopia med hensyn til menneskerettighetsbrudd og sånt. Vi nødt til å være så nært opp mot 100% sikker som mulig på at folk ikke blir utsatt for overgrep. Og norske myndigheter bør også ha en viss kontrollmulighet til å følge opp de som blir sendt tilbake. Man kan ikke stole på at etiopiske myndigheter gir troverdig informasjon om det. Egentlig ikke om noen ting som helst. Det som veldig frustrerende er at personer som blir sendt tilbake dit, har ikke ressurser, de har ikke noen som helst måte å gi beskjed tilbake til Norge om hva de blir utsatt for der. De har heller ingen mulighet til å stille norske myndigheter til ansvar hvis det går galt. Og derfor synes jeg det norske myndigheter gjør, det er jo å gamble med folk. Og det synes jeg ikke hører hjemme i en rettsstat og i et demokrati som visst nok står for humanisme og den typen verdier.